Litt om hvordan man kan skrive en rapport i naturfag. Her skal jeg bruke Word til å lage en rapport om pendelen, pendelforsøket. Rapport starter med en titel, så hvis du velger titel her oppe, så får du stor overskrift. Rapport. Fra forsøk med pendel. Så skal vi ta en overskrift 1 rett under der. Skal vi skrive dato. Det er når du utførte forsøket. Det vil jo være den 24. september 2018. Og vi kan ta samme overskrift inn. Deltakere. Akkurat her så er det bare Lars Tuff. Men dere må jo skrive navnet på de som var med på den gruppa som du utførte forsøket i. Så har vi innledning. Og i innledningen skal vi ha med mål. Målet med forsøket var å finne ut hva som bestemmer svingetida til en pendel. Fortsett bare med overskriften utstyr. Og der kan du skrive opp hvilket utstyr som ble brukt. Vi hadde en stativfot. Jernstang. Klemme, parentes R. Skal ikke være en sånn her. Jeg blir plaget med næren der. Så hadde vi også trekule, jernlodd, ikke jernlodd, men jernlodd, vi hadde tråd, linjal, og så hadde vi stoppeklokke. Så det var det utstyret vi brukte. Så var det jo saks og sånne ting som man også kan ha i tillegg. Skal vi se. Forsøket bestod av tre først vinkelen. Hadde mye å si, så undersøkte vi om tyngden loddet til loddet hadde mye å si, og til slutt vi om lengden tråden hadde mye å si.